President, jeg har bodd på Nedre Tøyen tidligere og bor nå på Veitvet i Groruddalen. Det er to områder som har nytt godt av områdeløft, som man ser klare forbedringer i. Men også områder der barnefattigdommen er høy, forskjellene er stor, og der vi vet at når forskjellene i Norge øker, når barnefattigdommen i Norge øker, så er det de her områdene som rammes aller hardest av det, fordi også der øker da barnefattigdommen. Så vet vi også at i samfunnet der forskjellene er små, så er også kriminaliteten lavere. Så mitt spørsmål til statsministeren er statsministeren fornøyd med at barnefattigdommen i Norge øker? Og vil statsministeren vurdere å øke barnetrygda, som vi vet er det mest effektive tiltaket for å redusere barnefattigdommen? Statsminister Solberg. President, jeg er ikke fornøyd med at barnefattigdommen i Norge øker. Men jeg tror vi må være ærlige og si at hovedgrunnen til at den øker, er at vi har et stor innvandring og mange flyktninger og asylsøkere som har kommet. Derfor kommer den også til å øke de neste årene, for det tar tid før deres foreldre kommer i jobb. Og barnetrygden gjør ikke at mamma kommer i jobb. Det er det andre typer aktive tiltak. Det gjør heller ikke at ungdom kommer i jobb. Som gjør at det er heller ikke det som gjør at de får bedre skoleresultater. Det vi må jobbe med er å få yrkesdeltagelsen opp og få folk raskere i jobb når de kommer til landet. Det er å sørge for at vi har gode nok helsetjenester som gjør at vi jobber med det som er psykiske utfordringer. At vi har kompetansepåfyll så vi bruker pengene effektivt nok til at mange av de som går år ut og år inn på ulike kurs faktisk oppnår en kompetanse som gjør at de kan komme ut i arbeidslivet. Derfor bruker vi også i inneværende år 17 millioner på en satsing på Grønland. 7 av de brukes til forebyggende arbeid knyttet til politiet der, og de øvrige 10 millioner brukes nettopp til tilskuddsordninger som dreier seg med å få ungdom over i arbeid og i aktivitet.